Ja, det var du som sa det. Du får begrunna det. Har den värsta musiksmaken. Jag har ett tips. Sammy Skytte. Sammy? Det är Sammy Skytte. Ja. Enig. Ja, det är väl ljud bara. Det måste lyda. Altså, det er ikke, vi får ikke høre så mange sin musikksmak. Det er vel egentlig Sammy og... Ja, er det ikke han da, som står for det meste i garderoben? Ja, og jeg må si at jeg er ikke helt fan av den. Si Bernt hører på helt syk musikk. Bernt han har veldig, veldig sær musikksmak. Der kan det være ja, litt sånn der Tetris-musikk, som sanger som varer i 2 timer. Og det skjer aldri noe nytt, så ja, det blir Sammy og Bernt. Markus Sandberg. Terrible. Det er forfærdelig musik. Altså, er det den mand, han burde aldrig nogensinde komme i nærheden af en speaker, det er helt sikkert. Værste DJ, jeg har nogensinde hørt. Den enkel, det er Sammy. Han brukar köra inför matcherna och alla går ut med den värsta huvudvärken du kan tänka dig. Jag vet inte om det är dansk, rap, allt det. Nej, jag har ingen aning vad det är, men det, du får sjukt ont i huvudet. Ja, det. Har du velat dejta din søster? Nej, fan Bernt. Nej, det går jo ikke. Lett å si en Bernt, da. Jeg har sagt det før Lundahl. Han er så snill. Det blir noe Lundahl. Derfor at da vet jeg at søsteren hadde bosset med ham. If it's the last year, yeah. I would say Piggy. He was a loyal guy, but yeah. Now I don't know. So this year is Olav. Jeppe. Er hun pen? Kommer det spørsmål om jeg ikke vil at det heter min søster? Nei, kan jeg svare på det? Ja, det er Jesper Isaksen. Det er ikke. Men Bernt, det er svaret på mitt spørsmål. Han er veldig harmonisk type. Sturla. Altså, han er jo den som på laget som virker minst gæren. Peder? Ja, godt. Godt sagt. Nei, jeg tror jeg hadde latt. Du svarer også Peder? Ja, får vel det. Bra svar av Emil. Nei, jeg hadde noe godt for en Emil Jonassen, tror jeg, faktisk. Emil Jonassen? Ja. Det ser ut som det er ikke noe. Ja. Da er jeg gøy. No cheating. Hvem ville du hatt med deg i krigen? Ja, hadde jeg tatt med meg i krigen. Nei, jo, han er svær bjørn. Eller Sammy. Hva skjer med det der toget der, da? Flyer der. Ja. Er det? Nei. 100% Ulla. Marius Ulla. Ja, den er faktisk helt enig. Du trenger ikke ha med deg flere. Ja, kjæla, kanskje? Det som er med Cornelius, det er at du vet ikke hva du får. Men jeg tenker han fort kan overraske, da. Det handler jo ikke om å være stor. Nei, det er ikke noe å si at det er stor men, i krig. Jo. Nei, det er jo våpen. Du må være litt syk, og derfor tar jeg Utsje. Han tråkker til på trening, for å si det sånn, da. Så, ja. Jeg tror ikke jeg hadde slitt, da, hvis jeg var i krig med han. Sammy Skytte. Hey, I got your back, man. You see, he's 190 tall and, you know, like, yeah. Like this big, you know. Yeah. I'm gonna just hide behind him. Sammy. Romance, jeg er helt enig. Brothers in arms.